Ladies and gentlemen, Mine damer og herrer, it's a real pleasure to be here. det er en stor glede å få være her. My last time in Stavanger was 7 years ago, Jeg var her i Stavanger for 7 år siden, in 2016, i 2016. when I also had the immense pleasure of speaking to a gathering of MIFF. Og jeg hadde den store gleden også da å snakke med en stor forsamling av MIFF-folk. Can I say MIFF? Is that? Yeah? MIFF er bra. Okay. That's the only Norwegian word I know. Although I don't speak Norwegian, for which I apologize, Men jeg snakker jo ikke norsk, og det ber jeg om unnskyldning for. and I've often used translators before, Jeg har jo brukt tolkere før, and so I'm somewhat used to it, but my friend here will give me a kick if I get any of it wrong. så jeg er jo til dels vane med det, men min venn her, han vil da gi meg en liten nugg her, hvis det går galt. I'll just tell you a bit about myself first of all. Jeg vil fortelle litt om meg selv først. I am from the United Kingdom. Jeg er fra United Kingdom, England, I was in the British Army for 30 years. og jeg var i den engelske hæren i 30 år. During that time I served in Northern Ireland, where we had a terrorist campaign for most of my career. Og jeg var i Nord-Irland og avtjente plikt der vi hadde mye terroriststrid i flere år. That's correct. And I also served in the Balkans, Jeg var også på Balkan, in Kuwait, Iraq, og i Kuwait og i Irak, Afghanistan, Afghanistan, and pretty much every other place that the British Army fought while I was in it. og stort sett overalt der den britiske hæren har oppdrag. Towards the end of my military service, I was in the Prime Minister's office in London. Og på slutten av min tjeneste så var jeg ved statsministerens kontor i London. And while I was there, I was responsible for international terrorism intelligence. Og der var jeg ansvarlig for internasjonale terrorisme og etterretning. And it was while I'm not Jewish, I'm involved a lot with Israel, Jeg er ikke jøde, men jeg har mye med Israel å gjøre. but it was while I was working in the Prime Minister's office Men mens jeg var ved statsministerens kontor, that I had the closest relationship with Israel. da hadde jeg nære relasjoner til Israel. And this was because this was straight after 9/11, Og det var rett etter 9/11, and Britain, like the rest of Europe and the world, og England, så vel som resten av verden, faced a new form of terrorism. de stod da opp imot en ny form for terrorisme. And the people, unfortunately, who had most experience of that Og folk som da hadde mest erfaring med dette, were the Israelis. det var israelerne. And so I worked very closely with them to educate myself Og jeg arbeidet nært med dem da for å utdanne meg selv on this threat. angående denne trusselen. And also we in the UK gained a great deal of valuable intelligence from the Israeli intelligence services. Og vi i England vi fikk en mengde god etterretning fra Israel i denne tiden. And that was common, I think, to pretty much every country in the world, including Norway. Og det var nok vanlig for de fleste land i verden, også Norge. All of our countries have had many citizens' lives saved Mange av våre land har fått mange borgere redda by Israeli intelligence, ved israelsk etterretning, giving warnings to our governments som gir advarsler til våre regjeringer, in order that they could prevent attacks from taking place. slik at de kan forhindre at det skjer angrep. And since that time when I was working for the Prime Minister, Og etter den tida som jeg jobbet sammen med statsministeren, I spent some time working in private security. så arbeidet jeg med sånn privat sikkerhetsarbeid. And
in recent years, probably for the last 15 years, Og i de siste 15 år I've spent much of my time speaking about Israel and Israel's security. da har jeg brukt mye tid på å snakke om Israel og israelsk sikkerhetsarbeid. And also writing about this, Og jeg skriver også om det. and doing my best to convey an objective message about Israel. Og jeg prøver å gjøre mitt beste for å formidle et objektivt budskap om Israel. Having had 30 years experience of fighting, much of it fighting this kind of terrorism, Og jeg har jo hatt 30 års erfaring i kamp, og mye av dette har bestått i terrorisme. I'm in quite a strong position Og jeg har en sterk posisjon. to understand the fight that Israel is fighting, Jeg har en god forutsetning for å forstå disse kampene. and to see through the lies and distortions Og å gjennomskue løgnene og forstyrringene that we see in so much of the media. som vi ser i media. And I've spent in that 15 years or so, Og jeg har også brukt i disse 15 årene, I've spent a lot of time in Israel. da har jeg vært mye i Israel. I was there only last week, Jeg var der faktisk sist uke, and I've been on the front lines og jeg har vært helt i fronten with the IDF, med IDF, and I've seen how they operate. og jeg har sett hvordan de opererer. And I know you don't need me to tell you this, Og jeg vet at dere trenger jo ikke meg til å fortelle dere dette. but certainly everything we see in the BBC, Men mesteparten av det som vi ser i BBC, for eksempel, for example, and much of the other media, og i mye av annet media, they will either not tell you the facts, de vil ikke fortelle dere faktum, or they will distort the facts when eller it de comes vil to Israel. forvrenge faktum. So, and I know that you are well aware of all of this. Og dere vet nok alt dette. So, what I want to do now is to give you, as briefly as I can, Og det jeg vil gjøre nå, så kort som jeg kan, my impressions of the current situation that affects Israel, gi dere mitt inntrykk av den faktiske situasjonen i Israel. and I'll be happy to take questions. Og jeg tar gjerne spørsmål. Or if you want to stop me and interrupt, please feel free. Eller hvis dere har lyst til å stoppe meg underveis, så vær fri til det også. But I want to pay you a compliment first. Men jeg vil gi dere et kompliment først. I've had many dealings with MIFF in the past, Jeg har hatt mye med MIFF å gjøre tidligere, particularly with Conrad. særlig med Konrad. You know Conrad? Ja. Just about, yes. And I'm so impressed. Og jeg har så det har gitt meg så jeg er så imponert, ja. Unnskyld. Jeg er så imponert. Yes, thank you. I deal with a lot of groups around the world Jeg har med mange grupper rundt i verden å gjøre that are supporting Israel, som ikke støtter Israel. whether they're Jewish groups, Ja, som støtter Israel, unnskyld. Som støtter Israel, ja. Jødiske grupper. Do you want to take over? whether they're Jewish groups or Christian groups, Eller kristne grupper. or like you, not non-denominational, I believe, non-religious. Og ikke-religiøse grupper. And I think it's so impressive that in a country the size of Norway, Og det gjør så stort inntrykk på meg at et land som har Norges størrelse, you could have so many supporters. at dere har så mange som støtter her. And I think it's 11,000. Is that right? Omtrent Something like that? 11 000 i MIFF. Yeah, I mean, and you know, I know that all of you looking around the room, Og dere ser dere jo rundt omkring i rommet her. I don't think any of you are as old as I am, Og dere tenker vel at dere er ikke så gamle som jeg er. but you're all fairly mature, shall we say? Men dere er jo, ser jo ut til å være ganske modne da. And therefore have the experience and strength Og derfor har dere både erfaring og styrke
to stand up against og stå opp the lies mot løgnene. that are prevalent about Israel. Det som stadig går igjen angående Israel. And the people I do actually feel sorry for Og de som jeg kjenner meg trist over, are the young people, the students, particularly at universities. det er de unge studentene ved universitetene. I speak a lot at universities and high schools Jeg taler ofte ved universiteter og høgskoler in the United States, i USA in the UK and Europe, og i England, Europa and around the world. og rundt i verden. And I hear and see what they have to endure. Og jeg hører og ser hva de må gå gjennom. And I'm thinking more now of Jewish students Og jeg tenker nå, akkurat nå mest på de jødiske studentene, who are targeted som er som et mål for bullying for hån and intimidation og fornærmelser by the anti-Israel movements that exist. fra det anti-israelske bevegelsen. And those who are willing to stand up and speak out for Israel Og de som er villige til å stå opp og snakke for Israel among those groups, mellom disse gruppene, I have huge admiration for. de beundrer jeg mye. So, congratulations to you all for the stand you're making. Så jeg gratulerer dere alle for det slik som dere står opp. And if you're in a position to support or be of help in any way to Jewish students at universities, then please, I urge you to do so. Og hvis dere ser dere i stand til å støtte jødiske studenter ved universitetene, så oppmuntrer jeg dere til å være med på det. So Israel is fighting a war Israel de kjemper en krig today, i dag a war on 7 fronts. på 7 fronter. 7 fronts. 7 fronter. The first front, and probably the most serious front, is Iran. Den første fronten og den mest alvorlige er jo Iran. And specifically Iran's nuclear program, Og særlig det iranske atomprogrammet, which poses an enormous threat to the survival of Israel. som er en stor trussel mot Israel. And right now, Og akkurat nå Iran is on the verge så er Iran akkurat på kanten til of enriching sufficient uranium å få fram tilstrekkelig uran to manufacture til å a number of very powerful nuclear bombs. lage flere atombomber. It is literally, if it chooses to do so, Og bokstavelig talt, hvis de velger å gjøre det, just weeks away from having that capability. og det er bare noen uker unna antageligvis. What it does not have yet Men det de ikke har ennå, is the capability to weaponize that uranium. det er muligheten til å gjøre dette uranet til våpen. And the Israelis do not believe that Iran Og Israel tror ikke at Iran has yet started the weaponization process, at de ennå ikke har startet å lage våpen. which could take 2 or 3 years. For det kan ta 2 eller 3 år. But uranium is easy. Enrichment of uranium is easy to detect. Men sentrifugeringen av uran, det er lett å få til. Weaponization is much harder. Men å få det til å bli våpen, det er mye vanskeligere. And so it is very difficult Så det er veldig vanskelig. to be able to know when it's achieved its objectives. Derfor er det vanskelig å vite når dette er oppnådd. But the threat is real. Men trusselen er reell. And as I'm sure you know, Israel has been working very hard Og dere vet nok at Israel har arbeidet veldig hardt to either damage or stop og enten ødelegge eller stoppe the nuclear program. dette atomprogrammet. And we've seen assassinations of nuclear scientists. Og vi har sett at atomvitenskapsmenn er fascinerte. We've seen sabotage of nuclear installations. Vi har sett sabotasje av atominstallasjoner. We've seen cyber attacks against the nuclear Vi program. har også sett cyberangrep mot atomprogrammet.
All of this has delayed Iran's nuclear Og program, alt dette har da forsinket Iran sitt program, but it has not stopped it. men ikke stoppet det. And probably the only thing that will stop it Og det eneste sannsynligvis som vil stoppe det, is a sustained military strike det er et skikkelig militær angrep against the Iranian facilities. mot disse iranske installasjonene. Now, it would be best for the United States to launch that strike. Sorry. It would be best for the United States to launch the strike Det vil være best om USA satte i gang dette angrepet, because it has the best capabilities to do severe damage. for de har de best mulighet til å få til alvorlig ødeleggelse. But it's not right now looking likely that President Biden Men det er ikke så lett nå å se at president Biden would order a strike before it's too late. vil gi ordre om et angrep før det er for sent. And so it may be Så kan det være that Israel has to launch a strike itself. at Israel må foreta dette angrepet selv. And that would be effective, Og det vil være effektivt, but not as effective as a US strike. men ikke så effektivt som om USA gjorde det. And I'm sure you all know, if that happens, Og dere vet nok at hvis dette skjer, we will have our work cut out for us, da vil vi ha en veldig verdenskrise. because the world will descend on Israel. For hele verden vil slå ned på Israel. And what we've seen so far Og det vi har sett så langt in the anti-Israel political campaigns i den anti-israelske politiske kampanjen, will be nothing compared to what we see det er ingenting i forhold til det vi vil se if Israel's forced to launch that strike. hvis Israel må foreta dette angrepet. So that is the first and most serious of the 7 fronts. I'm going to go through the other ones a little bit more quickly. They're all important. Og det var den første av de 7 truslene. Jeg skal gå gjennom de andre også, litt kjappere. And pretty much they're all linked to Iran as well. Og de er også knyttet til Iran. The first one is Lebanon. Den første er Libanon. In Lebanon there are hundreds of thousands of missiles I Libanon er det 100.000 av våpen, våpen, operated by Hezbollah som Hezbollah styrer med. and pointing at Israel. Og de peker mot Israel. If they launch those missiles, Og hvis de skyter ut disse rakettene, or even a significant number of them, eller bare et betydelig antall av dem, then Israeli civilians will sustain huge damage. da vil de israelske sivile de vil lide store tap. Some of them can reach pretty much the length of Israel. Og noen av disse våpnene kan nå inn i hele Israel fra nord til sør. And the reason those missiles are there Og grunnen til at disse våpnene er der, is in the event, in case either the US or Israel launch a strike on Iran. det er fordi at USA eller Israel vil kunne komme til å slå til mot Iran. So in the scenario that I mentioned of Israel or the US launching a strike, Og i scenarioet der jeg nevnte at Israel eller USA kan komme til å slå til mot Iran, at the same time we can expect a massive barrage of rockets på samme tid kan vi da forvente et stort angrep med raketter from Lebanon into Israel. fra Libanon og inn i Israel. And Israel will have to deal with that. Og det må Israel håndtere. And of course Israel is not going to just accept its cities being bombarded. Og Israel vil nok absolutt ikke akseptere at byene blir bombarderte. They will not be able to handle it as for Gaza. Og de vil ikke være i stand til å håndtere det slik som på Gaza. So the volume of missiles that could be fired Og det volumet av raketter som kan bli avfyrte, cannot be contained by Iron Dome. kan ikke Iron Dome klare å stoppe. And so the Israeli Air Force Så den israelske luftvernet will have to launch massive bombardment against southern Lebanon. de må da bombe Sør-Libanon massivt. And that will kill Og det vil drepe
a lot of innocent civilians as well as fighters. Vil drepe mange sivile så vel som de som kjemper. And it cannot be avoided, Og det kan ikke unngås. no matter how careful Israel is. Samme hvordan varsom Israel går fram. So, if you add to that, Så hvis dere legger dette til, if you add to that, is that vodka or gin? vodka. Vodka, oh great, I'll have some vodka as well. Finest Norwegian vodka. I wish. So if you add to the outcry for Israel bombarding Iran and Lebanon at the same time, you can imagine. Så hvis dere ser for dere at Israel slår til mot Iran og Libanon, Hezbollah tar igjen, så kan dere bare tenke dere. And as you all know, Lebanon, the Hezbollah in Lebanon Og dere vet at Hezbollah i Libanon, is funded, de har sin finans equipped, og utstyrt and directed by Iran. og ledet av Iran. So the third front Så den tredje fronten, is Syria. det er Syria. And Syria, Syria, Iran is trying to build another base to attack Israel from. ja, og Iran prøver å bygge opp en base i Syria slik at de kan angripe Israel derifra. Like Lebanon. Akkurat som Libanon. And every week, Og hver veke the IDF carry out attacks. så utfører IDF angrep They carry out attacks into Syria, inn i Syria targeting these Iranian proxies. mot iranske mål. Now, they've been very successful. Og det har de lukkes godt med. They have really prevented this from becoming a reality. De har virkelig forhindret at dette skulle bli en realitet. But they have to keep doing it Men de må holde på med dette. because Iran will not give up on this. For Iran de gir ikke opp på dette. And that brings me on to a slightly interesting aside, which is Russia. Og det bringer meg inn da til noe, kanskje et sidespor, men det er Russland. And I'm sure you all know that Russia essentially saved President Assad in Syria from his downfall. Og dere vet nok at Russland, de i prinsippet så berget de president Assad i Syria. They have forces in Syria now. Og de har styrker i Syria nå. Some of them have been pulled out Noen har blitt trukket tilbake to go to Ukraine, og sendt til Ukraina, but only a small number. men bare et fåtall. And the critical issue here Og det kritiske spørsmålet her is that Israel cannot kill Russians in Syria. det er at Israel kan ikke drepe russere i Syria. If they do, then this will draw Israel into a conflict of some sort with Russia. Hvis de gjør det, så vil det dra Israel inn i en type konflikt med Russland. And to avoid killing Russians, Og for å unngå å drepe russere, Israel coordinates its attacks with Russia. så koordinerer Israel sine angrep med Russland. In other words, they deconflict where they're going to strike to make sure they don't strike any Russians. De prøver å unngå å slå til der det er Russland, slik at de kan bli drept. And while they do that, Og mens de gjør det, the Russians are happy for them to attack the Iranians in Syria. så er det ok for Russland at Israel kan angripe iranske styrker i Syria. It may seem odd because many of the weapons Det høres merkelig ut, men mange av våpnene that Israel's attacking in Syria som Israel går til angrep mot i Syria, have been supplied by Russia. de har faktisk blitt levert av Russland. Now, I'm not sure what the position is right now, Jeg vet ikke helt hva posisjonen er akkurat nå, but certainly until the Ukraine war, men helt fram til den ukrainske Ukraina-krigen, the Russians didn't mind
så brydde ikke Russland seg the Israelis destroying Russian military equipment. om Israel faktisk òg ødela russisk utstyr. Why was this? Hvorfor det? Because they could sell more to the Iranians. Fordi de da kunne selge mer til Iran. So this in turn, this complicates Israel's, shall we say, relationships or Israel's approach Så, to the Ukrainian war. så dette kompliserer jo Israels tilhøve til den Ukraina-krigen. Israel has been heavily criticized Israel har blitt kraftig kritisert for not supplying weapons to Ukraine. for at de ikke leverer våpen til Ukraina. Nobody has criticized Fiji for not supplying weapons to Ukraine. Men ingen har kritisert Fiji for å ikke levere våpen til Ukraina. But Israel, another small country, it's another reason to have a go at Israel, basically. Men Israel og andre små land, ja, det er en annen grunn til å ha bestemte oppfatninger om Israel. And the reason Israel is not supplying weapons is threefold. Og grunnen til at Israel ikke leverer våpen, den er trefoldige. One, because in order to continue their cooperation with Russia over Syria, For å kunne holde fram med forholdet til Russland i forhold til Syria, they cannot give offensive weapons to Ukraine. så kan de ikke gi offensive våpen til Ukraina. The second reason Andre grunn, is because what Ukraine wants for at det Ukraina vil ha, is Israeli anti-aircraft missiles, det er israelske antiluftskyts, which Israel is probably the best in the world. så der Israel er best i verden på. But Israel doesn't have a lot of missiles lying around. Men Israel har ikke en masse med våpen liggende rundt. Israel has the threat from Lebanon I mentioned. De har allerede trussel fra Iran, som nevnt, It has other threats facing it. og andre trusler. And it really does not have enough air defense weapons to protect itself. Og de har i grunnen ikke nok våpen faktisk til å forsvare seg selv, Never mind to give them to Ukraine. og heller ikke da til å gi til Ukraina. And the third reason Tredje grunn is the danger er faren that this weapons could fall into Russian hands er at våpnene kan falle i russiske hender, and reveal Israeli technology. og da avsløre israelsk teknologi. Apart from them being taken on battlefield, Ved siden av det å få tak i dem på slagmarka, apart from that, they within Ukraine there are obviously så er det da innen Ukraina Russian spies, åpenbart russiske spioner, including in the Ukrainian military and intelligence services. som da og inklusive ukrainske styrker og etterretning. And that, of course, they could perhaps access some of this Israeli technology. Og noen av disse kunne da selvsagt få tak i den israelske teknologien. So that's, I think, the reasons. Dette tror jeg grunnene, But at the same time, Israel does all it can to help Ukraine. men allikevel så prøver Israel så langt de kan å hjelpe Ukraina. They've provided humanitarian aid, De har gitt humanitær hjelp medical facilities, og medisinsk utstyr and also intelligence, og etterretning, which has been used by the Ukrainians to target Iranian drone sites. som da har blitt brukt av ukrainerne til å ta ned iranske droner. And Israel has also given them technological information Og Israel har også gitt de teknologisk informasjon, to help counter this drone threat. slik at de kan stå imot denne dronetrusselen. And finally, Israel is doing all it can Og Israel gjør da også alt de kan to prevent the supply of Iranian weapons, for å forhindre at Iran forsyner våpen til Russland, drones og and droner ballistic missiles og andre våpen being shipped from Iran to Russia. som blir eksportert fra Iran til Russland. So that's, sorry, quite long that, but that's Syria Ja, det var ganske langt, men det er Syria and Ukraine. og Ukraina. The fourth
the fourth front Den fjerde fronten that Israel has is Gaza. som Israel har, det er Gaza. And the Gaza situation, I think, is probably well known to you. Og den situasjonen i Gaza kjenner dere nok godt til. Periodically, Hamas launches rockets into Israel. Av og til så blir det skutt ut raketter inn i Israel fra Gaza. The reason is simple. Og grunnen er enkel. Hamas and Islamic Jihad in Gaza, Hamas og islamsk jihad i Gaza, they attack Israel de angriper Israel to gain support among the Palestinian Arab population. for å få støtte fra de arabiske nasjonene og folket. And the other reason Og den andre grunnen is to isolate Israel in the world. det er å isolere Israel i verden. And we've seen how that happens. Og vi har sett hvordan dette skjer. Hamas knows they can't seriously damage Israel. Hamas de vet at de kan ikke ødelegge Israel alvorlig. And how do they know that? Because Hvordan vet de det? Fordi very few of their rockets, they fire thousands of rockets, få av rakettene deres, de avfyrer jo tusener av raketter. very few kill Israelis Men veldig få dreper israelitter because of Israel's defense systems. på grunn av israelsk forsvarssystem. What they really want when they launch these rockets Det som de egentlig vil når de skyter ut disse rakettene, is they want Israel to strike back. det er at de vil at Israel skal slå tilbake. And Israel does strike back. Og de slår tilbake. And they want Israel, when they do so, to kill Gaza civilians. Og de vil at Israel da skal drepe sivile på Gazastripa. And they use Gaza civilians as human shields. Og de bruker befolkningen, sivile befolkningen i Gaza som menneskeskjold. Exactly so that Israel will have no choice other than to kill civilians. På den måten at Israel kan ikke unngå å drepe sivile. They take immense care to avoid doing so, De passer godt på å unngå å gjøre det, altså Israel. but it's impossible not to. Men det er umulig å unngå det. And then when this happens, of course, we have an outcry around the world. We have condemnation of Israel. Og når dette skjer, så har vi da et klagerop i hele verden og en fordømmelse av Israel. Which is exactly what Hamas want, Og det er akkurat det Hamas vil. and it encourages them to do it again. Og det oppmuntrer de til å gjenta det. So I could talk endlessly about Gaza, but you'll be happy to hear I'm not going to. Jeg kan snakke i det uendelige om Gaza, men dere vil nok være glad for at jeg ikke skal gjøre det. The next front is, the fifth front is what people call the West Bank, and which I get into trouble for that. Ja, den femte fronten, det er jo da det folk kaller for Vestbredden. Because many people want me to call it Judea and Samaria, which I try to do when I can remember. Og mange vil at jeg skal si Judea og Samaria heller. Og jeg bare prøver å huske på det. And that is a huge problem for Israel at present, as you're Og witnessing. dette er jo et stort problem for Israel, som dere nå vet. The attacks are intensifying. Angrepene de øker i styrke. The current wave of attacks Og det er en angrepsbølge are from a new group. fra en ny gruppe. In fact, it's not so much a group as a loose association of terrorists. Men det er i grunnen ikke en gruppe, det er en sånn løs samband mellom, eller ja, forening av terrorister. Which is called the Lion's Den. Som er kalt løvens hule. No? The Lion's House, Ja, løvehuset, ja. Løvehuset. Ja. where the lion lives. And these are generally young people, under 25, most of them. Og de fleste av disse er unge, under 25. They're not affiliated to Hamas Og de har ikke noe med Hamas å gjøre. or Islamic Jihad. Eller islamsk jihad.
or to Fatah, the Palestinian Authority. eller Fatah, eller de palestinske autoritetene. But Hamas has begun to support them Men Hamas, de støtter de. because their attacks lost support for Hamas. Fordi deres Their attacks undermined Hamas's support. Ja, og fordi at disse angrepene som ble utført, de underminerte Hamas sine angrep. I'm sorry, my English is not as good as it should be. It's me. No. You're doing a great job. I wouldn't want to be doing that job. So they are funding these Lions Den. Så de gir støtte til denne Lions løvehie, får man vel kanskje si. And the Palestinian Authority, Og den palestinske myndigheten, who've had huge amounts of money, including from Norway som har en masse med penger, inklusive det som kommer fra Norge and Britain, og England, pumped into their security organization. som er pumpet inn i deres sikkerhetsorganisasjon. Huge amounts of money, yet they still are unable to deal with this problem. Og de får altså en masse med penger, men de er ikke i stand til å håndtere dette problemet. And so Israel must go in and deal with this terrorism Derfor må Israel gå inn og håndtere denne nye terrorismen. in areas where the Palestinians are supposed to be in charge. Der som palestinske politi eller sikkerhetsstyrker skulle ha hånd om det. And the Israelis have tried to encourage the Palestinian security authorities Og israelerne de prøver å oppmuntre de palestinske trygghetsstyrkene der. to act, but they cannot or will not. Men de kan ikke, eller de vil ikke. And actually, many of these Lions Den people Og mange av disse som hører til dette løvehiet, are trained Palestinian Authority security og det er officers. trente folk fra de palestinske sikkerhetsstyrkene. So this is a growing problem, and Det er et veksende problem. not just the Lions Den, but all of the terrorists in Gaza Ikke bare dette løvehiet, men all terrorisme i Gaza. and many of the terrorists in Judea and Samaria Og mange av terroristene i Judea og Samaria, are funded by Iran as well. de har finanser fra Iran. So it comes back to Iran. Så det går alt tilbake til Iran. I think I was up to number 5 then, wasn't I? The fifth front. The sixth front Den sjette fronten, is inside Israel. det er på innsida av Israel. And you saw in the last Gaza conflict Og du så på den siste Gaza-konflikten. You saw how many Israeli Arabs living in towns inside Israel proper Og du så mange arabere som bodde i israelske byer. rose up and attacked Jews, De reiste seg og angrep jøder. civilians and military and police, Sivile og militære og politiet. which is a problem that hasn't been seen in Israel Som ikke, dette problemet er et nytt problem i Israel. for many years. Det har ikke blitt sett på mange år. Okay, the final front, Og den siste fronten. final frontier, as they say. Have you heard of Star Trek? Is that a Har dere hørt om thing Star over there? Trek? Star Trek? No, it's a TV series in England or America, actually. TV-serie, ja. Vi kjenner jo til den. We know it. Anyway, you do know it. Yeah, we. So the final frontier is not space, but it's the whole world. Den siste fronten er altså hele verden. And it's the political war against Israel. Det er den politiske krigen mot Israel. And we're all involved. Og vi er alle involverte. Our governments are involved in one way or another. Våre regjeringer er involverte på en eller annen måte. The United Nations, Og FN the EU. og EU. Well, I know you're not members of the EU. We were members of the EU. Jeg vet dere ikke er medlem av EU, og vi var medlem av EU. But we saw Norway's sense and left. Men vi så at Norge
Sorry, I didn't. We took our lead from Norway and left them. Ja, det gjorde dere. De tok Norge som eksempel, og de forlot EU. Veldig bra. And of course, we have human rights organizations, so-called. Og vi har menneskerettsorganisasjoner, såkalte. Non-government organizations. Og organisasjoner som ikke har noe med staten å gjøre. Non-government, så de kalles. NGO. NGO, yeah. Yes. I know another Norwegian word now. NGO. And I'm learning fast. I lived in Germany. Jeg lærer fort norsk her. Jeg bodde i Tyskland. For 10 years. I 10 år. In the British Army. I den engelske hæren. And I don't speak a word of German. Og jeg snakker jo ikke et ord tysk. It's very hard language. Det er vanskelig språk. I'm sure Norwegian's easier. Jeg tror norsk må være lettere. I'm also very lazy. Og jeg er veldig lat også. And most Germans spoke good English. Og de fleste tyskere, de snakket jo engelsk også. And added to that list I just gave you, which you've probably forgotten already. Og i tillegg til den lista som jeg ga dere, som dere sikkert har glemt allerede. We have university professors and we have the media. Så har vi universitetsprofessorer og vi har media. And so many of these people are against Israel. Og mange av disse folka, de er imot Israel. And as I mentioned before, they distort the agenda. Og som jeg nevnte før, så forvrenger de agendaen. And it's based on lies. Og det er basert på løgn. The lie, it is a lie to say Det er en løgn å si that Israel is an apartheid state. At Israel er en apartheid-stat. Most of us are old enough to remember apartheid in South Africa. De fleste av oss, vi husker jo apartheid-systemet i Sør-Afrika. I think you're a bit too young. And you, madam, you were too young. But the apartheid has no bearing on anything Israel does. If there is apartheid, Og apartheid har ikke noe med Israel å gjøre. Hvis det er apartheid, it is exercised by the Palestinian Authority. så er det den palestinske myndigheten som utøver det. And if a Jew is not allowed to go into areas B and C, areas A and B. Og jøder, de har ikke lov til å gå inn i B og A or B. A and B, yes. A og B-områdene. You translated that perfectly. A and B. A Jew is not allowed to go there. Nei, jødene har ikke lov til å være der. And if any residents there sell any property to Jews, Og hvis noen selger en eiendom til en jøde der, the sentence is death. da er det dødsdom. That is closer to apartheid. Det er så nær som det kan komme apartheid. The other lie, Den andre løgna, which I hear all the time, and I'm sure you do, som jeg hører hele tida, og som dere også sikkert hører, is that Israel is illegally occupying areas of Judea and Samaria. det er jo at Israel okkuperer ulovlig områder i Judea og Samaria. And that the settlements, so-called settlements, Og at bosettingene, the Jewish villages and towns, de jødiske byene og landsbyene, are illegal. at de er ulovlige. That is a lie. They're not illegal. Men det er en løgn, de er ikke ulovlige. To take the occupation, Å ta okkupasjon, illegal occupation, og foreta en ulovlig okkupasjon, they call it illegal. They call it illegal. ja. But actually, to occupy a territory, Og det å okkupere et område, that territory has to, under international law, that territory da har det territoriet under internasjonal lov, has to be somebody else's sovereign land. det må da ha vært et annet lands suverene landområde. The only country in the world, the only country Det eneste landet i verden that has sovereignty over all of that land som har suverenitet over alt dette landet, is Israel. det er Israel. All of the land, including Gaza.
alt annet land, inklusive Gaza. That is Israeli sovereign territory. Det faktisk Israels suverene territorium. And that is proclaimed under the 1920 San Remo Declaration. Og det ble deklarert under San Remo-deklarasjonen 1920. Which still stands today as a key tenet of international law. Den står ennå som fundamentet i internasjonal lov. And I asked the British ambassador in Israel Og når jeg spurte den britiske ambassadøren i Israel a few years ago noen få år siden, to explain to me why the British government says that land is illegally occupied, hvordan den engelske regjeringen kunne si at dette landet var ulovlig okkupert, he explained it to me så forklarte han dette til meg. and explained it to me again, Og han forklarte det en gang til. and I still didn't understand. Jeg forstod det ennå ikke. And his English was quite good. Og engelsken hans var veldig god. And so I left it, and the next day Og jeg bare lot det være, og neste dag I spoke to somebody else in the British embassy så snakket jeg med noen andre i den britiske ambassaden in Tel Aviv, i Tel Aviv, who I knew quite well. som han kjente jeg veldig godt. And I said to him, Jeg sa til, the ambassador tried to explain it, can you explain it? og jeg sa til den ambassadøren prøvde å forklare meg det. Kan du forklare det? And what he said to me was, the British government Og det han sa til meg, does not believe det var at den britiske regjeringen ikke tror that it is illegally occupied, at dette området er ulovlig okkupert. but they say that Men de sier det to put pressure on Israel. for å legge press på Israel. And that, I'm sure, is the truth. Og det tror jeg faktisk er sannheten. Because these diplomats and politicians, Fordi disse diplomaterne og politikerne, they're not stupid. de er ikke dumme. Well, some are. Vel, kanskje noen. But, but on the whole, they understand international law. Men i store hele så forstår de internasjonal lov. They understand the truth. De forstår sannheten. But they don't have the courage Men de har ikke mod or the morality eller moral to actually speak the truth til å tale sannhet against what the popular view is. opp imot det som er den populære syn. Now, I appreciate I'm running rapidly out of time, but just to finish off, there's two things I want to say. One is, in case you don't know, and I suspect many of you do, but in case you don't know, Jeg vil si litt mer, jeg skal snart slutte, men punkt 1. all of the lies that are being told Alle løgnene som er fortalt about the Palestinian nation, om den palestinske nasjonen, about illegal occupations, om ulovlig okkupasjon, alt all of this began in Moscow. dette begynte i Moskva. The Palestinian people, Det palestinske folk the Palestinian Front for the Liberation of og Palestine, den palestinske fronten for frigjøring av Palestina, all of that alt dette, was invented by the KGB. det fant KGB opp. KGB? KGB. KGB. It was an invention in association with Egypt. Det var en oppfinnelse i samarbeid med Egypt. And they made Yasser Arafat, Og de gjorde Yasser Arafat, who is an Egyptian, som er en egypter, who was an Egyptian, eller var. who claimed to be born in Palestine. Han påstod at han var født i Palestina, They put him in charge. og de satte han til å lede. They paid him a lot of money, De betalte en mengde med penger, and they sent a lot of people to help him og de sendte en gru med folk til å hjelpe han to invent this Palestinian nation for å finne opp denne palestinske nasjonen. and create a war of liberation. Og skapte en frigjøringskrig. And Arafat was an agent of the KGB, Og Arafat han var en KGB-agent. and Mahmoud Abbas, who is the current prime minister or Oh, president, whatever he calls himself, Og han Mahmoud Abbas, som nå er president, eller kan han kalle seg selv, was an agent of the KGB as well, with an agent number and an agent name. han var også en KGB-agent med KGB-nummer og navn. Paid by the KGB, Og betalt av KGB. and probably now paid by their successors. Og nå trolig betalt av deres etterfølgere. And students at universities
Og universitetsstudenter shouting about from the river to the sea, som roper fra elva til havet, supporting the Palestinians. og som støtter palestinerne. They are simply mouthing Soviet propaganda. De taler i grunnen sovjetisk propaganda. And as you know, the Soviets launched many similar wars of liberation around the world. Og som dere vet, så har da Sovjet de har satt i gang mange frigjøringskriger rundt omkring i verden. None were as successful as this one. Men ingen av de var så suksessrik som denne. So I think just in conclusion, Så som en konklusjon, I'd like to show you a video. Did we get the video? så vil jeg vise dere en video. We're okay. So it's here. I'd like to show you a video of trust me, it's a very short speech. You're only allowed to speak for about a minute and a half in the UN Human Rights Council. Det veldig kort, dette her. And this was a video following commenting on a debate that was taking place about the conflict in 2019. Ja, det var en kort video om den debatten som fant sted etter konflikten i 2019. I promise you this is almost the end. Det meste på slutten her. The Israeli security forces committed serious violations of human rights and international humanitarian law. These violations clearly warrant criminal investigation and prosecution. We have provided documentation to the High Commissioner's Office. We would urge members of the Council and the international community to ensure that those are brought to the International Criminal Court. Murder and bloodshed is the dominant tactic of the occupying force. In this report, these abuses were war crimes, crimes against humanity. Ongoing barbaric aggression by the Israeli occupation forces against civilian protesters. The document has made clear that they were killed in cold blood. We hail the report from the COI and thank the COI for the efforts deployed. We firmly condemn the aggression at the hands of the Israeli forces. The report of the Commission is testimony to Israel's unlawful behavior and disregard of human rights. The use of power by the Israeli army against the Palestinian demonstrators in Gaza. I give the floor to United Nations Watch. Mr. President, I was a British commander in Northern Ireland, Iraq and Afghanistan and have extensive experience dealing with rioting crowds whipped up by armed terrorists. I have observed the violent demonstrations on the Gaza border many times from the front lines, unlike you, Mr. Chairman, and your Commission who have never been there. These are outrageous efforts to break through the fence and slaughter Jewish civilians. Hamas also set out to induce the idea to kill Gaza civilians, to instigate global condemnation of Israel. The IDF took every possible step to avoid Palestinian casualties, but using live ammunition as a last resort was the only way they could defend their own people. The Commission grotesquely perverts this reality. I accuse this Council of handing a deliberately biased mandate to the Commission intended to defame Israel. I accuse this Commission of misrepresenting Hamas's actions, twisting organised violence into peaceful protests. I accuse this Commission of acting as an instrument of Hamas terrorism by falsely accusing Israel of crimes against humanity, by validating terror tactics and by inciting killing and violence. I accuse this Commission of betraying the Palestinian people by failing to condemn their Hamas oppressors who, as we meet today, are firing on genuine peaceful protesters in Gaza. I accuse this Commission of wicked prejudice against the Jewish state and its army in a manner calculated to undermine its ability to defend itself. Greater violence is planned by Hamas in a few days. Violence this Council could restrain by condemning Hamas for its murderous actions and rejecting this outrageous report. I appeal to every member state to repudiate it. If you do not, you will have the blood of Palestinians and Israelis on your hands. Could you translate that?
I didn't get any applause at the UN. Jeg fikk ingen applaus i FN. In fact, immediately after I made that speech, one of the female ambassadors Og rett etter at jeg holdt den talen, så kom en kvinnelig ambassadør from a North African country, fra et nordafrikansk land. she walked up to me Og hun kom bort til meg, and she said, Colonel Kemp, og hun sa, Colonel Kemp, for the lies you have told for de løgnene du har fortalt nå, at this commission, i denne kommisjonen, til denne kommisjonen, your soul will burn in hell da vil de sjel brenne i helvete for all eternity. for all evighet. I was very pleased. Og jeg var veldig fornøyd. The other thing I wanted to share with you before I finally shut up is Det andre jeg vil dele med dere før jeg endelig holder munn. I gave another speech last year at the UN Human Rights Council. Jeg hadde en tale til FNs menneskerettsråd i fjor. And I think there were something like 123 speeches given in 2 days. Det var 123 talere i løpet av 2 dager. Of all of them, mine was the only one to be interrupted. Og jeg var den eneste som ble avbrutt. And that was by the Palestinian Authority ambassador, Og det var ved den palestinske myndighetsambassadøren, who told me I was lying som sa at jeg løg and promoting terrorism or something. og fremme terrorisme eller noe. And I'd been paid $30,000 by the Zionist entity. Og at jeg hadde blitt betalt $30,000 for å legge opp denne her enheten. I wish I had been. Jeg ønsker jeg skulle ha vært det. And the other bizarre thing at this speech last year, these speeches, Det andre bizarre som skjedde siste år, which will astonish you if you weren't aware of it. så vil forbause dere om dere ikke var klar over det. After they invaded Ukraine, Etter at de invaderte i Ukraina, the Russian Federation, så Russia, den russiske federasjonen, yeah, they were suspended from the Human Rights Council. de ble utelukket fra dette menneskerettsrådet. So they shouldn't have been there, De skulle ikke ha vært der, but they were there, men de var der. and the ambassador made a speech. Og ambassadøren hadde en tale. And bearing in mind this is during the war that's going on today, Og husk at dette skjer mens krigen foregår i Ukraina. he said the Russian Federation Han sa den russiske federasjonen condemns Israeli violence. fordømmer israelsk vold, It condemns Israel's illegal war og den fordømmer den israelske ulovlige krigen against the Palestinians mot palestinerne, and demands og forlanger that Israel at Israel adhere legger merke med, eller legger vekt på, to human rights law. og holder seg til den I need to menneskerettsloven. say no more. And thank you very much indeed for your translation. It was perfect. Yes, you were perfect. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you.